Vent, stopp. Jeg vet å forklare reglene. Reglene er selvfølgelig, det er ikke lov å le eller smile. Det er lov å smile? Nei. Du må gå gjennom alle videoene uten å smile. Fordi det er 7 videoer, så er det sant at hvis du klarer 1, så må du klare 2. Ja. Vent da, må du ta det, vent da. Å, herligheten, ok. Vent da. Hva skjer hvis man ler? Det er ute. And one of the things that's done is right here, these buckets are filled with grapes. What kind of grapes? Hæ? Er det druer? Ja, det kan være. So what's the deal here? There's a contest to start. Hva er det de driver med? Measuring who does the best dumping. Hvis det er sånn de lager syltetøy, så vet ikke jeg om jeg skal. Measuring cups are down below. Alright. And jeg tenker at en av dem detter gjennom blant annet. Eller da, trener. Ah, ouch, girl. That gotta hurt. Ikke sant. Det skjedde. Det er umulig å ikke lage det her nå. Hva søver hun? Hvorfor lager hun så mye lyder? Det er ikke løye engang. Stort smil plantet på fjeset mitt nå, men jeg får ikke lov til å smile. Å, herregud, det der er så søtt! Look at that cop. Faen, jeg skjønner ikke at jeg klarer å holde det. Det er bare søtt, da. Det her går dårlig. Det her går dårlig. Ja, det her... Men katten kommer sikkert på seg noe i luten, så tryner sikkert når det blir... Ja, akkurat. We zijn hier in Kampen, een van de drie prachtige historische handelsstedingen in de Delta. Want hier wordt binnenkort het grootste paasevenement van Nederland georganiseerd, Sail Kampen. Burgemeester, wat is er nou zo bijzonder aan Sail Kampen? Als je de mooiste... Oh shit. Hoe is dat? Dat gaat niet goed. Deze kant. Daar hoppen hun. Oh, vijf, nee! Vi skal nesten sitte under toga og halvkjede bare her, ta det, ja. Det er musikken som gjør det sånn. Begge to. Nei! Er det ikke noe sånn skvette greier? Der kom det litt. Ute. Hva
Der fikk han så. Det var veldig... veldig ny. Men jeg klarte det. Jeg lå ikke. Eksperter på det her. Åh, det var like før jeg begynte å le på den hunden der, altså. Den var søtt. Jeg bare måtte sette annet sted enn på hunden, jeg. Kan jeg smile nå? Nei. Er du ferdig? Ja. Da kan du få lov å smile. No, no, no.